Før vi gikk til pause, så vi kjapt på den her modellen for en ensyn person sin lønn, eller logg av lønn i det tilfellet her, da. Med en del individuelle karakteristikker som kan være forskjellig målbart. Vi hadde den X2-I-en, som var bare antall år med skolegang. Og så har vi den UI-en da, som var uobserverbar og reflekterer en persons evner i det tilfellet her. Selvfølgelig personer med høye evner, eller ja, høyere nivå med evner, da, har jo en tendens til å gjøre det bedre da, i arbeidslivet. Da. En tendens til da, å få høyere lønn. De har også en tendens til at de kanskje går litt mer skole enn en personer med ikke så høye evner. Som sagt, det her kanskje ikke er sånn helt politisk korrekt modell, men vi skal nå bruke det likevel og anta at det er sånn. Så det er naturlig å anta at kovariansen mellom X2I, altså antall år på skole, og en persons evner, den er positiv. En person som er flink, og selvfølgelig det er andre ting også, som kan gå innenfor det. Det er litt ambisjoner og så videre, også, som kan ha innvirkning. Men i alle fall, så en person som har gode evner, har en større sannsynlighet for å gå flere år på skole, kanskje ta en mastergrad. Så det er jo et lite problem, for det er ikke noen måte for oss å selvfølgelig kan jo sende rundt et spørreskjema der de skal få lov til å si selv hvilke evner de har, sette tall mellom 1 og 10. Det er ikke særlig, det tror jeg bare har gjort modellen verre. Så vi har en UT som er ikke observerbar. Og vi rett og slett vi estimerer modellen på den måten her. Der den x-en nå er jo de tidligere de karakteristikkene pluss antall år på skole. Og den beta-vektoren i det tilfellet her er hele den gamle beta-1-vektoren pluss den beta-2. Feilen vil jo nå være den her ui ganger gamma, som var den påvirkningen fra det uobserverbare, pluss det feilede. Så uten å gjøre det alt for teknisk nok, så kan det vises at den her OLS-estimatoren da, den går mot et eller annet det her, altså en eller annen beta pluss med den korrekte betaen som er den riktige, pluss en eller annen den er 0, ja, pluss en eller annen forventningen xi ganger ui ganger den her gammaen. Og når den her gammaen er ulik 0, altså du får en eller annen at den gammaen, hvis du ser på modellen, så sier den at evnene da har en eller annen innflytelse på lønna. Så krever den her estimatoren i så fall at det her er 0 da. Altså at evnene ikke påvirker noen av de andre. De observerbare målene vi har i modellen. Men det er jo igjen, det er en ikke veldig realistisk antakelse, men tenk på at vi har masse uobserverbart der som kan gå og påvirke, for eksempel
antall år på skole, det var det vi spesifikt hadde sett på i den modellen her. Så dersom vi da velger å bygge en modell på den den formen her, så vil jo den det blir vanskelig å tolke den der siste betaen, den som er knyttet opp mot den her x2i, altså antall år på skole. Du kan jo ikke tolke den lenger som ja, enn hvis jeg går 5 år til på skole da. Hvor mye forventet lønn får jeg da? Det er sånn går ikke an å tenke noe mer. Du kan bruke det som en sammenligning der alt annet er likt mellom to personer, altså de har absolutt alt annet likt, og hva vil ett år forskjell på skole vis i relativ forskjell på dem. Men det er ikke en kausal effekt sånn sett at ett år på skole gir deg 100 000 ekstra i året. Det sånn funker ikke. For den her skolegang, antall år på skole i så fall, her vil jo det kan jo være korrelert både med evner, ambisjoner, intelligensnivå og så videre, selv om enkelte mener at det der er bare tull og at alle er helt lik, så er det nok ikke alltid sånn. Så til slutt da, så vil man jo sitte igjen med kanskje en beta for utdanningsnivå som er mye høyere enn det den faktisk er, på grunn av at du får en effekt fra de her uobserverbare variablene som er litt essensen i det her omitted variable bias som vi skal se på torsdagen og se hvordan det da påvirker en sånn modell. Så nå har vi sett litt på enkelte tilfeller der det er problemer med den her OLS-estimatoren. Og hovedsakelig baserer seg ofte på, det er jo dersom en av de her x-ene endogen, altså den er ikke gitt som noe utenfor. Den er endogen og har en korrelasjon med den her epsilon eller feilleddet. Det er da det blir problematisk med den her OLS-estimatoren. Og som vi sa i forrige time, da må vi finne på noe nytt. Og da må vi ha en ny estimator som vi skal bruke til det. Og da skal vi se på i dag det som heter instrumentvariabel estimator. Så dersom en eller flere regressorer eller variabler i en regresjonsmodell er endogen, så er OLS-estimatoren den er skjev, da, altså den gikk ikke, sånn som vi så i forrige time, den gikk ikke riktig estimat på denne beta-vektoren. Yes, vi trenger en alternativ estimator. Overskriften den avslører vel hva vi skal komme fram til. Men i alle fall, igjen, vi har den her ligninga. Og vi skal basere oss litt på den, eller den her modellen. Vi skal basere oss litt på den her i dag. Og så tar vi det litt mer generelt i morgen. Veldig avansert blir det ikke, er det ikke. Men i fall vi skal motivere med den her og se hvordan det i det tilfellet her blir.
Vi har II, og kanskje den jeg viska til for alt jeg vet. T pluss x2i, ja, det må kanskje ha en beta der da, beta 1, pluss x2i, beta 2, pluss en eller annen epsilon i. Dette er jo x1i, er jo en vektor, samme beta 1, mens de to siste her var jo skalar, det var jo det antall år med skolegang for en person. Så, igjen, det akkurat det samme. Log av lønn, en del personlige karakteristikker og antall år skolegang. Og som vi har basert på, sett på i hele veien, så må vi ha noe antakelse om de feilledene her for å helt tatt få ha noe å og tolke ut fra modellen, ellers så kan man jo, det står i boka, så kan man bare komme på noe med den betaen, og så tilpasse den epsilonen etter sånn som det blir, og ja, perfekt modell. Du må anta noe om dem, og det har vi gjort hele tatt for å få noe. Som sagt, det vi har sett på hovedsakelig, og det som er ofte er interessant å se på, det er jo denne betinga, forventninger på Y da, gitt de her regressorene. Og da har vi hele tiden basert oss på det her, at den forventningen med feilledet gange regressorene skal være null. Og i tilfelle for modellen her da, så vil jo det være, så vil det jo være på den måten der. For både for x1i som en vektor og x2i som en skalar. Så vi skal anta at x eller at den her er ulik null, altså den siste her. Så med andre ord x2i den er endogen. Den er korrelert med feilleddene. Så så igjen i den her type lønnsligning så er det jo mange typer endogene, det kan være utrolig mye endogene variabler som kan være knyttet opp mot ting du ikke observerer da. Ikke observerbare variabler. Også som vi så, ting som ikke er observerbart, det ender opp inni denne feilleddet. Og når det ikke er observerbart, så får vi en slags sånn endogen effekt som gjør det at du får skjevhet i estimatene når du bruker den OLS-tingen. Nå tar jeg for gitt det som står i boka, da. Men hvis man gjør en del, gjort litt analyser på data i USA, sånn, så er det ofte at den siste, da, altså sivilstatus, gir type 10% høyere lønn for dem som er gift enn dem som ikke er gift. Men igjen, hvis du går og tolker det som at du bør gifte deg for at da får du 10% høyere lønn, da er du ute og da svømmer du på dypt vann. Det her må jo, igjen så er det jo underliggende faktorer, ikke sant, som gjør at folk velger å gifte seg. Så man, det, igjen så er det å tolke modellen, vite hva du er på utkikk etter, og igjen ha litt innsikt i det som er kanskje du ikke kan kvantifisere da, som ligger under de variablene, som kan igjen gjøre at de her blir korrelert med det feilleddet vårt. Som sagt, 10% høyere hvis du er gift. Så
Vi har ikke den her antagelsen her noe mer, at forventningen av epsilon i gange x2i er null. Så vi har jo sett tidligere når vi gikk gjennom den her, at vi da får et skjevt estimat på beta. Og vi da ender opp med det blir en vanskelig, du får en eller annen modell, men du får en kompensasjon da, for det underliggende som gjør at den og den er korrelert. Vi så sist på at det var den her ukjente nivået med evne da, som var det som gjorde at de her ble korrelert, for det gikk på dem begge to. Og vi da får vanskelig med å tolke modellen på bakgrunn av det. Vi har de her, det som kalles momentbetingelsene, som egentlig er dem vi, akkurat de samme vi som vi hadde på forrige side, bare skrev opp på en litt annen måte. Det her er jo epsilon. Det her er jo x, og epsilon og x. Og vi vet at de skal være null. Nå er vi på OLS-nivået. Vi skal gå et steg videre på denne instrumentvariabel-estimatoren etterpå. Men vi skal se på denne OLS-estimatoren først. Yes. Som vi sagt, vi har de her. Det her er de betingelsene vi har. Vi har, egentlig så er det jo snakk om at den minste kvadraters metode, dersom dere husker tilbake, vi summerer n til, nei, fra y lik 1 til n. Vi har yi minus x beta 1 hatt, da, som er estimatet for beta 1, minus x2 beta 2 hatt, og så x1i. Det skal være lik 0. I er lik 1 til n. Yi minus x. Det må jo være minus. Ja. X2 beta 2 hat x2i er lik 0. Og i det tilfellet her så er jo den her bare en skalar. Den her vil jo være de resterende variablene, altså den vil være en vektor med k minus 1 variabler. Og det vi skal finne de her beta hat, altså det er jo k-parametre i det tilfellet her, eller det er jo det generelt i en modell. Og vi har, her har vi k-1-ligninger som må tilfredsstilles, og her har vi 1, så vi har k-ligninger for å finne k-ukjente. Og det er vel ungdomsskolepensum egentlig, og at man trenger like mange ligninger som ukjente for å finne. Problemet er jo i den siste her, når den ikke er, når vi har den, når vi har at den der ikke er en null lengre, så sitter vi med k minus 1 ligninger for å finne k ukjente. Og det gjør at vi ikke kan finne hverken beta 1 eller beta 2. Og vi får, og det er det som gjør at vi får denne skjevheten i estimatoren. Så for å faktisk få et estimat på det her, så må vi gjøre noe mer. Vi trenger det som kalles minst én. Det spørs jo hvor mange endogene variabler vi faktisk har. I det tilfellet her så har vi én. Vi skal ta det helt generelt i morgen. Men i alle fall, vi trenger minst én sånn her momentbetingelse i tillegg
Vi hadde de her betingelsene på forrige side, men nå trenger vi minst én ekstra, for den andre den holdt ikke mål. Vi fikk ikke brukt den til noe som helst. Så da bruker vi det som kalles instrument eller instrumentvariabel. Og det er en variabel i dette tilfellet her da. Så må vi ha det som kalles instrument for denne endogene variabelen. Du trenger ett instrument per endogene variabel. Men det er i alle fall en variabel som er antatt å være ukorrelert med feilen, men som er korrelert med den endogene variabelen. Så da får vi det som... Da får vi en ny betingelse, en ny sånn momentbetingelse. I stedet for den siste ligningen som vi hadde sist, den her, så erstatter vi den med den her gange Z2i. Altså vi vet jo at feilleddet, som er det her, det skal ikke være korrelert med den her instrumentvariabelen. Men igjen så er den korrelert med den her endogene variabelen som gjør at vi kan få et estimat på den. Og der har vi estimatoren. Jeg vet ikke om den sier noe, sier så mye. Vi skal ta litt om den, så vi blir ferdig. Som sagt, det her er et estimat for den her beta-vektoren basert på en annen estimator, altså instrumentvariabel estimatoren i dette tilfellet her. Og som sagt, vi satte opp noen, vi hadde en, kan gå tilbake, vi hadde den her, en ny betingelse som vi fikk ned her. Så det vi baserer det på igjen da, vi hadde i stad, så var det jo, vi hadde den her yi minus x1i t, så hadde vi beta hat 1. Nå må vi sette en liten subskript. Dette er jo for den instrumentvariabelen vi holder på å sette opp nå. Minus x2, beta 2, hatt, instrumentvariabelen. X1-ene, de var exogen. De hadde ikke noen korrelasjon med feilleddet. Så da blir det her sånn. Og den siste blir jo da i minus Z2i. Da har vi nok ligninger til å løse den. Og vi skal ikke gå akkurat inn hvordan vi skal sette sammen. Hvis dere har sett det for denne OLS-estimatoren, så er det akkurat samme fremgangsmåte. Igjen, så her er x-en. Det er den vektoren med alle variablene. I tilfellet her så legger vi på den antall år med skolegang. Og z-en er da den her tilsvarende, bare at vi bytter opp med den her instrumentvariabelen. Og hvis vi ser at hvis vi setter z2 er lik x2i, da, så blir det her rett og slett den vanlige OLS-estimatoren. Som gir godt estimat dersom den ikke x2i er endogen, altså den har kovarians
med den her, det her feilleddet. Videre så vi skal se i morgen, som sagt, en litt liten generalisering, sånn kjapt over det. Vi har egentlig gjort det vi trenger i forbindelse med den instrumentvariabelestimatoren nå. Men vi skal se en kjapp generalisering på den, der vi kan ha mer enn én endogen variabel. Vi skal se litt kjapt på svakheter med den, før vi hopper videre til det som blir det vi skal bruke resten av dagen på i morgen, som er den der generaliserte momenters metode. Så yes. Jeg tror egentlig ikke så mye mer å si i dag om det her. Hadde jeg visst at vi var ferdig så til, jeg skal lage et lite eksempel på det. Men vi skal jo som sagt ha datalab på torsdagen, så da blir det jo, vi skal gå gjennom eksempel både på det her og se litt på skjevhet og så videre på torsdagen. Så da, hvis det ikke er noen spørsmål, så tror jeg vi sier takk for i dag.